Dere skal tro jeg sto I kassa med selvtillit I dag, når det sto den hunken bak meg, jeg bare, ja, jeg så sunn. Jeg vil si at jeg har det perfekte livet. Jeg har drømmejobben. Jeg har to drømmejobber, faktisk. Den ene at jeg kan være min egen sjef og bestemme mine egne rutiner. Og den andre at jeg kan jobbe med mennesker som jeg liker veldig godt, og produsere kult innhold. Helt siden jeg var veldig liten, så har jeg vært veldig dårlig på rutiner. Egentlig alle slags rutiner. Og jeg har alltid vært veldig glad I mat. Og godteri. Og cola. Det en spesifikk ting som har foregått I flere år. Og det at jeg har ikke energi og kapasitet nok til å leve det livet jeg vil leve. Og mye har med mitt kosthold å gjøre. Jeg veldig glad I godteri og brus og junkfood, alkohol. Og derfor så har jeg lyst til å starte en ny serie på kanalen min, hvor jeg prøver å endre livsstilen min. Når det kommer til søvnmangel og min rutine når det kommer til søvn, det kommer jeg til å ta videre med meg over på Dplay, sånn at der kommer det til å bli vist. Men resten som kosthold og trening og aktivitet og hobbyer og så videre og sånn, det kommer jeg til å ta med meg på kanalen min. Jeg håper at det her noe som jeg har motivasjon nok for nå. Jeg vet I hvert fall at jeg har veldig mye motivasjon for det nå. Jeg bor jo med mennesker som kun spiser junkfood nesten. Så det kan være at det blir veldig vanskelig for meg å ikke bli fristet når det står en grandis på bordet eller når noen drikker brus. Det som kommer til å skje at jeg ikke kommer fullstendig til å kutte ut. Altså, ting må jo gå I grader. Og jeg vet med meg selv at jeg vil ikke slutte å kunne nyte en burger på en lørdag, for eksempel. Men det jeg vet at jeg nødt til å dempe det veldig. Jeg spiser junk flere ganger I uka, jeg drikker cola hver eneste dag, jeg kjøper drittmat, jeg drar alltid på byen, og kroppen min skriker innvendig. Etter hvert så kan det hende at jeg prøver å få kontakt med noen leger, som kan, så jeg kan ta litt forskjellige tester, om hvordan det ser ut inni kroppen min, fettprosenten min og så videre. Selv om jeg tynn, så kan jeg fremdelig være overvektig på innsiden, og det noe jeg har lyst til å finne ut av etter hvert. Dette I hvert fall et prosjekt som jeg har lyst til å ta I min fart, og jeg kommer ikke til å presse meg selv så alt for hardt, men jeg kommer til å prøve å holde så godt jeg kan I tøylene og så videre. Det første jeg skal slutte med å drikke brus til middag, eller til frokost, eller til kveldsmat. Jeg skal også slutte å drikke brus, bare fordi jeg tørst. Hvis jeg sitter og jobber med en av videoene mine, eller noe til Dplay, så vil jeg allow meg selv til å kunne ta en boks med cola, for eksempel, som en start. Men jeg kommer til å slutte å drikke brus til mat, sånn at det I hvert fall en start. Jeg har også nå prøvd å dra meg veldig ut av komfortzonen, og jeg tenkte at jeg skulle prøve meg på en liten detox-kur I sånn 3 dager eller noe. Som noen vil kalle det, så det en slags fancy slankeprosess. Jeg gjør ikke dette her for å slanke meg på noe som helst måte. Men når man tar en detox, dere kan jo google det, så betyr det på en måte at du renser kroppen din for all dritt da. Fordi at siden jeg hyppig spiser bare dritt, så klarer aldri kroppen min på en måte å slappe av og prøve å rense ut giftstoffen og all drittet som I kroppen min, fordi at jeg stadig trykker I meg nye greier. I dag det tirsdag den 7. august, så på fredag da min siste dag. Det passer bra, for jeg skal på byen på lørdag. Men på fredag så avslutter jeg, og jeg kommer til å lage, det her kommer bare til å bli en vlogg, sånn at denne episoden da en detox-episode, på en måte da. Så det jeg skal gjøre at jeg tenkte jeg skulle ta dere med inn I Mac-en min, og så kan vi se om vi finner noen detox-kurer, litt ingredienser og så videre, og så drar vi og handler. Da skriver vi detox-kur. Nei, detox-kur 3 dager. Ok. iform.no. Vi får ta smoothie, fordi jeg har sett at detox-kurer ofte gjerne juicer, men jeg har ikke juicepresser, jeg har en smoothie-maskin. Så jeg tenker at vi kan prøve å bruke smoothies I stedet da. Det jeg har også lest meg litt frem på at når man går igjennom en detox-kur, så har det seg sånn at når man spiser mye junk og mye sukker og så videre, så setter det, hva var det hun sa? Det setter et lokk på følelsene dine. Sånn at når du går igjennom en detox-kur, så kjenner du på det at følelsene dine blir overveldende. Du kan fort gråte av ting, du kan fort le av ting, du har ikke helt kontroll da. Så det veldig viktig å jobbe med seg selv når man går igjennom en liten sånn her detox-kur. Smoothien som renser kroppen, perfekt som for
Perfekt for deg som sliter med fordøyelsen, men det gjør jeg ikke akkurat da. Ok, nå leser jeg på en blogg her som heter Fit Focus, og hun skriver at man skal unngå 3 dager sukker, korn, meieriprodukter, faen, søtningsstoffer, både naturlige og kunstige, og halvfabrikat. Å, herregud. Her ser du litt av mine detox-dager. Ok, som grønnsaker er lov, frukt er lov, fiber, så er det nøtter, linfrø og chiafrø. Chiafrø er dritig. Urter, ingefær, gurkemeie, hvitløk. Ok, skal jeg prøve å følge den her da? Å, fytte faen. Typiske detox-smoothier er jo grønne. Vent da, hvis jeg skriver detox-smoothie. Download recipes. Det er så mange sider på alt dette her. Her står det only 3 days, 9 smoothies. 8 smoothies. Trykker jeg på her. 7 smoothies. Kan de bestemme seg, eller? Don't put this off. There are always a million reasons not to do something. You've made this commitment to yourself, so see through. Altså, det er så sinnssykt mye. Protein shakes, breakfast smoothie, your 7-day weight loss meal plan, juice cure, 72 hours juice cleanse, flat belly water, morning detox drink. Jeg vet jo ikke hva jeg skal følge engang. Dette var veldig mye vanskeligere enn hva jeg trodde det kom til å være. Altså, jeg skal jo ikke på noe weight loss. 3 green smoothies to detox, energize and feel better. Ok, det er jo det jeg skal. Put away those baking dishes and pull out the blender. Ok, har vi noen recipes her? Altså, det er så mye rare ord jeg ikke har. 3 cups chopped romaine. Hva er romaine? Romaine. Romano-salat? Faen er det for noe? Tuck away those energy drinks. This smoothie is designed to give you a long-lasting energy. No nasty bonking. No nasty. No nasty bonking! Er det ingen nordmenn som klarer å lage noe detox-kur? Kjenner jeg noen helsepersonell her som kunne hjulpet meg med fuckings detox-kur? Er det så vanskelig? Detox. Smoothie. Energi. 3 dager. Er det vanskelig? Verdens beste juice. Var det juice jeg skrev? Nei. Men detox-smoothien som renser kroppen. Og så går jeg inn hit, og så står det perfekt for deg som sliter med fordøyelsen. Nei! Klarer fint å drite, jeg trenger ikke hjelp til det. Vi testet juice detox. Jeg skal ikke ha juice. 7 dager til flatere mag. Altså. Jeg får huepinne. Jeg bare tenker hvis jeg skal gå på detox. Og de følelsene mine som spiller overhånd allerede nå. Åh, fy faen. Boost detox. Slik ser en dag ut. Frokost, et glass sitronvann. Åja, og smoothie, ja. Lunch, et glass kaldt vann pluss en kopp grønn te. Fy faen. Powersalat med laks, erter, strimra, rødkål, spinat, eppel og ingefær, dressing. Middag, et glass sitronvann, tomatsuppe og linsesuppe. Kvelds, et glass vann pluss en kopp te. Detox pannekaker. Men altså, nå er det jo snart middagstid. Så da må jeg lage meg et glass sitronvann og tomat- og linsesuppe. Vi kan ha det. Lynrask tomat- og linsesuppe. Så må du stå med å kappe masse løk. Ok, det vi i hvert fall kan gjøre da, det er å lage denne smoothien her til frokosten min, for jeg skal jobbe med DPA i morgen. Rød energismoothie, da kan vi handle inn i hvert fall til den der da. Du kan fint bruke rødbet til den, nei. Det står jeg veldig greit over, for å si det sånn. En liten rødbet uten skal... Ja vel, skal jeg spise denne suppa her til frokosten? Nei, til... Faen altså. Suppa. Suppe. Hate suppe. Ok, nei. Nå skal jeg være positiv. Ja. Ok, hva skal jeg spise til kveldsmat da? Får jeg ikke noe kveldsmatsoppskrift? Takk, er du grei? Hva skal jeg spise til kveldsmat? Detox pannekaker, fy faen. Ok, det jeg har funnet ut av nå er at jeg ikke gidder å sitte her trøtt, sulten, null energi og prøve å finne en hel plan for 3 dager. For så enkelt var det tydeligvis ikke. Så det jeg har funnet nå er bare 3 randome ingredienser. Vi handler for frokosten min i morgen, siden klokka nå er 16:30 nå, sånn at jeg skal ikke spise frokosten da. Så smoothie til i morgen tidlig. Tomat- og linsesuppe. Blæ. Til middag, som jeg skal lage meg nå snart. Og detox pannekaker til i kveld. Let's go shopping! Ok, så først jeg skal ha en sitron og banan. Jeg drar jo selv på butikken nå, som alle er og handler der. Rødbet.
nå, fy faen. Jeg har jo ikke bare én rødbet her, det liksom en hel pakke. Ja, fuck it. Det blir masse smoothies. Løk, hvitløk. Sånn, jeg er ferdig med å finne alle grønnsakene. Nå skal jeg finne noen rød currypaste. Hva faen er det? Jeg skulle jo ha sånn rød currypaste til denne tomatsuppa. Men så, når jeg skulle spørre om hjelp, så blandet jeg det og bare, ja, det er sånn man skal ha smoothie. Så hun som jobbet her, hun visste ikke hvor det var den, for hun visste ikke helt hva det var for noe, bare smoothie. Og så var det en random person her som bare, ja, det er sånn kjempesterke greier. Så jeg bare, ok, men jeg har funnet det nå da, så det blir sterk tomatsuppe da, tydeligvis. Ja. Jeg ser nå at jeg har kjempelite strøm, så jeg bare finner det jeg skal ha nå, og så tar vi en liten sånn haul når jeg kommer hjem. Ok, bra. Plus det er jævlig vanskelig å drive på. Vise sånn nå, det er så stress å handle med kamera. Ja, som jeg akkurat skrev på Instagram og Snapchat. Fy til helvete, dette blir interessant. Her har jeg i hvert fall masse ingredienser til i hvert fall tre forskjellige oppskrifter. Og de tre forskjellige oppskriftene, de kan jeg lage flere ganger om dagen og flere dager på rad. Sånn at, ja, det her ble ca. 350 kroner. Det er ikke så veldig ille det, med tanke på at jeg kan lage flere tomatsuper ut av disse linsene her. Og jeg kan lage flere smoothieser med denne tyttebæren, og jeg kan lage flere pannekaker med de egne, sånn at jeg synes ikke det var så alt for ille. Jeg kjøpte også spinat og grønnkål som ekstra greier i smoothien. Rett og slett fordi jeg har en følelse av at det er sunnere når det er grønnere, så derfor så kjøpte jeg litt ekstra som jeg kan putte i smoothien. Det jeg tenker at jeg skal gjøre er å lage den smoothien nå, sånn at den er klar til i morgen jeg drar på jobb. Ok, det første jeg skal gjøre er å kutte rødbeten i små biter. Da gjør vi den sånn. Det er en liten rødbet, sier vi. Da har vi fått opp rødbetene, og så skal jeg ta en... Skal jeg ta saften fra resten av en sitron? Å fy faen, det her kan jo ikke jeg, vet du. Sånn, sier vi, ja. En halv banan. 2 dl frosne kirsebær og 1 dl kokosmelk. Dere skal tro jeg sto i kassa med selvtillit i dag når det sto den hunken bak meg. Jeg bare, ja, jeg er så sunn. Shake, shake, shake. Det var veldig lite der da. Smoothien min ferdig blandet og klar for frokost i morgen. Og til lunsj i morgen så tenker jeg egentlig at enten så finner jeg en oppskrift som er detox, eller så lager jeg knekkebrød med kokt egg, fordi egg også er tydeligvis veldig bra. Men jeg tenker at vi kan smake litt på den da. Jeg vil også si at jeg kommer også til å linke til oppskriftene i infoboksen, sånn at hvis dere har lyst til å prøve ut selv, så kan dere gjøre det. Ok, let's try. Åh, sånn da. Ok. Stinker kirsebær, for å si sånn. Sur? Nå tenker jeg at jeg skal bare pulle opp i det her i et litt bedre alternativ enn den greia her. Og så lader jeg kameraet litt, og så lager vi litt deilig tomatsuppe slash linsesuppe. Ok dere, da er klokka 7, og jeg tenkte jeg skulle spise kveldsmat, og det er jo da tomat slash linsesuppe. Og det jeg skulle ha til denne matretten her er hakka tomater, røde linser, red curry paste, løk, hvitløk og grønnsaksfond. Er det en ting jeg er veldig dårlig på, så er det sånn å regne ut ting. Sånn, jeg tar alt for mye spaghetti for eksempel. Så det som står her er at porsjonen er for 3-4 personer, og... I'm just one. Så jeg tenker jeg skal lage den til 2, så jeg halverer oppskriften. Så det første jeg skal gjøre er å hakke og frese løk og hvitløk. Det burde jeg jo klare. Og så skal jeg jo se varmen opp da. Sannhetens time har kommet, og jeg må jo si at den var veldig tjukk. Åh, herregud. Den var så god. Dette gjør det jo så enkelt å spise sunt. Ja. Så da er det vel bare for meg å sitte og nyte denne maten her mens jeg ser på en eller annen serie eller noe. Vi snakkes senere i kveld for en kveldsmat. Åh, fy faen. Jeg er sånn midt i bollen her, sånn. Og jeg har så mye luft i magen, det er helt sykt. De tror promper og raper om hverandre, vet ikke om det er normalt, den. Jeg har så jævlig vondt i magen. Fy faen, det verker. Se oppblåst, da. Åh, helsikk. Nå så sitter jeg og spiller.
spiser banan. Sånn at jeg kanskje bare klarer å blande inn. Gjøre litt mildere i magen. Å fy faen, jeg har så jævlig vondt. Dette må være et tegn fra Gud. Og oven. Og den allmektige ånden. Å fy faen. Åh. Jeg har lyst til å grine, for det er så jævlig vondt. Det er sånn kramp. Greier. Og det går hele veien opp til hjertet, typ. Er det nå jeg dør? Men jeg skal ikke spise denne suppa her i morgen, for å si sånn. Det er sånn, det kommer liksom i perioder. Det er sånn, nå så kjenner jeg plutselig ingenting nesten. Sånn, og der er det tilbake igjen, ja. Jo kortere puster jeg har, altså hvis jeg ikke puster så dypt, så gjør det ikke like vondt. Men jeg kan ikke bare sitte og puste oppe her. Og det er spesielt når jeg ligger sånn her, det gjør mest vondt. Men når jeg krøller meg sammen sånn her, så gjør det ikke så vondt. Au. Jo. Fy faen, jeg er så elendig nå. Jeg er så synd på meg selv. Fuck, hva skal jeg gjøre? Shit, jeg er dritt, jeg. Med det til legen eller noe. Kanskje hvis jeg ligger sånn her, så føler magen min omsorg. Og så blir den blid igjen. Hvor lang tid tar det før sånn fordøyelsesystem til å funke? Gå over, liksom. Magen min er også steinhard. Jeg klarer ikke å presse mer enn... Ah! Oi, når jeg presset... Der så kom det sånn blup på den siden her. Er jeg gravid, eller hva er det som skjer? Jeg har nå, etter 3 timer eller noe, endelig kommet til hekten igjen. Jeg kjenner at jeg har liksom den type vondt i magen, at jeg er sånn sliten fordi jeg har anstrengt meg sånn. For jeg har hatt så vondt. Men nå har hvertfall Markus og Tony kommet hjem, og de lager vanlige pannekaker. Mens jeg skal lage detox-pannekaker, så... I de så skal jeg bare ha 2 egg, 1 liten banan, 2 teskjer kardemomme og 1 teskje bakepulver. Så skal jeg bare blande det sammen. Så skal jeg mikse det til en liten røre. Og så har jeg kjøpt ferske jordbær som jeg skal ha som topping da. For jeg kan ikke ha sukker, jeg kan ikke ha noe spesielt med meieriprodukter. Det jeg har hørt også er ikke så bra, så ja. Kjenner jeg at dette blir en utfordring. Hvis ikke jeg tenker. Wow, en hånd! One no banano! Her har vi da pannekakerøret. Jeg vil si at det ser ut som pannekakerøret. Lukter ikke som pannekakerøret. Så det lukter bananer. Ja, det gjør det. Ja. Her vet du, stekes det. Får håpe det går da. Se, vi har besøk av søstra til Tonje sin hund. Hei, Naja! Som er veldig sky. Det er greit. Naja, jeg og Markus har erfart, fordi bikkja er fra Vadsø. Så når vi skulle passe Naja en dag, så skulle vi prøve å få henne til å drikke. Nei, vi skulle få henne til å gå på do. Så det er sånn, Naja, Naja, pess for faen. Du driter alene, og du ikke pess. Pess for faen. Ja. Der står du. Her står jeg med mine bananpannekaker. Hva faen, det ser ut som brødskiver. Ok, nå har jeg jo ingenting på disse her, men jeg skal smake. Det smaker pann... Eller det smaker... Nei, men sånn selv, ta en bit. Det smaker jo ikke banan i det hele tatt. Oi, nei. Det ja, det smaker pannekaker. Det smaker liksom, eller ikke like sterk smak som pannekaker, men det er faen ikke langt unna. Er det på grunn av den der egentlig? Jeg tror det er på grunn av kardemommen. Så nå så skal jeg spise disse pannekakene her. Nå skal jeg dele opp jordbær. Og skal jeg legge det sånn, skal jeg rulle det som en pølse, så skal jeg spise det. Naja. Naja. Ser du? Men jeg har opplevd å få lunke. Litt tur. Men god. Nå så er klokka 16.39, og jeg har dritt meg ut. Eller jeg har ikke dritt meg ut, men tingen var at jeg drakk jo opp smoothien i dag tidlig. Og så dro jeg og Arman på et opptak for Dplay, og greier det at vi skal ha en serie hvor vi skal teste ut kebaber. Så jeg spiste en halv kebab, og når jeg kom hjem så ble jeg så kvalm, og jeg har dårlig samvittighet for at jeg spiste kebab. Og nå så er det jo egentlig middagstid, men jeg tør ikke begi meg ut på den suppa som jeg spiste i går. Ikke har jeg spesielt lyst på den heller. Men det som er så dritt med sånn her er at det koster så mye. Forslag, sitronmarinert torskfilet. Nei takk. Og så fant jeg en ganske kul ting, og det er en enkel huskeliste. Kroppens viktigste renselsesmekanismer. Hva, det er leveren, og hva gjør den? Den uskadeliggjør giftige stoffer. Det som hjelper med å holde leveren i gang er brokkoli, rødbeter, hvitløk, tomater, fennikel, blåbær og paprika. Og så står det for nyrene, huden og lymfesystemet. Liten huskeliste man kan ta videre med seg da. Det er kult. Her er huskeliste for deg som vil rense kroppen. Bruk dampkoker ved matlaging for å beholde mest mulig av vitaminene. Unngå kjøtt og kylling. Egg. Skal unngå egg.
Men i går så spiste jeg jo en detox-pannekaker, og det inneholdt egg. Sennepeglaserte regnbuerøtter. Hva faen, liksom? Æsj. Kålrotfries. Blomkålris. Ovnsbakte reddiker. Det er så vanskelig dere, hva skal jeg gjøre? Det er sånn, det er en helt ny verden, og jeg føler ikke at jeg motivert nok. Jeg følte i går at jeg var skikkelig motivert. Og så kom jeg nå, og så bare, jeg sliten og trøtt, og vil bare ha noe enkelt og kjapt som en gårdpiss, liksom. Åh, jeg fikk skikkelig lyst på gårdpiss. Det er så dritt, fordi jeg har ingen bra ingredienser selv hjemme. Så jeg må liksom alltid handle noe nytt. Og det er jo veldig kjedelig. Men jeg er sulten og jeg må ta et valg. Hva skal jeg gjøre, dere? Jeg satt og snakket litt med søstre til Tonje som var her i sted. Og jeg sa at jeg sleit så sykt mye, men at jeg liksom i hvert fall prøver meg på å lage disse frokostsmoothiene. Hvorfor gi opp så jævlig enkelt, dere? Jeg håper at når den videoen her kommer ut, så håper jeg at jeg har truffet noen som kan dette her, og som kan hjelpe meg. Fordi jeg vil så gjerne. Jeg vil ikke bli trøtt av å ikke drikke cola, liksom. Jeg vil få energi av det. Fordi livet mitt består kun av cola, nesten. Så å drikke cola hjelper jo ikke på meg i det hele tatt. Jeg får ikke energi eller noe. Jeg får ikke energi av Red Bull engang. Nå kom jeg over en artikkel her av en forsker som skriver at ren mat finnes ikke, og detox-kurer er bortkastet penger. Vi vil avkrefte myter og gi folk forskningsbasert informasjon. Hva skal man tro på da? Hva skal man forholde seg til? Det jeg tror på er at man bare skal spise ting med måte og variert. Litt kjøtt, litt fisk, litt eller mye grønnsaker og frukt. Det dør man ikke av. Litt sterkt, litt mildt, litt usunt, litt sunt. Jeg tror egentlig det er hemmeligheten. Så det som egentlig jeg burde gjøre er å finne oppskrifter på sunne matretter. Skal vi handle inn en sunn middag da, hvis jeg skriver sunn. Super raske middager. Dette klarte jeg faen ikke å holde på lenge for å si det sånn. Men å spise sunt, det kan jeg jo. Jeg tror detox ble litt voldsomt for meg. Vi går og handler inn en litt sunn middag da. Se så ubrukelig jeg er! Det som ble problemet nå var at jeg satt så lenge og visste ikke hva jeg skulle spise til mat. Jeg var så sulten. Og det der bare skreit meg. Jeg søkte på sunne middagsoppskrifter. Så kom den opp faktisk på tine.no. Så det er vel sunt da, I guess. Jeg har hvitløk hvertfall og løk. Det er jo sunt. Og så har jeg mais. Det eneste som ikke er sunt som er der er vel tomatpuréen og deigen. Men jeg kjøpte ikke brus og jeg skal drikke vann til middag. Vi skal til Sverige på fredag da, jeg og Tonje, og da kommer jeg til å kjøpe brus, men jeg skal ikke drikke brus uansett. Når jeg spiser middag, var det jeg skulle si. Har du trua? Ja. Litt bekymret for Sverige, tror jeg. Hvorfor det? Jeg bruker jo mye godteri, altså. Jeg skal ikke kjøpe noe godteri, faktisk. Serr? Jeg vil pikke på meg ikke, men jeg er veldig sikker på at jeg ikke ordentlig gjør det. Faktisk! Hvorfor er du bekymret hvis jeg hadde kjøpt masse godteri? Skulle ikke det bli sønn, da? Ja, jo. Men jeg skal ikke kjøpe godteri. Jeg har påvirket Tonje til å drikke sitronvann. Takk. Får jeg bare to? Thank you! Så har vi stjålet vannmugga til Ole her. Skal du være med å teste? Ja, vi skal se på mot i brusen. Hotel! Det var veldig godt. Jeg tror jeg tok litt mye hvitløk. Men de var gode. Jep, da er klokka 11:30, og jeg er på vei til kontoret. Jeg skal bare jobbe 50% i dag. Jeg sov litt lenge, jeg rakk ikke å lage meg jus. Jeg tror det er veldig smart at jeg lager jus, eller den smoothie når jeg, før jeg legger meg. Jeg tok en eple da, så det får bli frokosten min, pluss at matpakka mi fra i går ligger der, med disse her pannekakene i blant annet. Så da blir det i hvert fall sunne pannekaker. Og hva mer er det jeg har der? Knekkebrød. Det er jo ganske sunt. Og så skal jeg selvfølgelig drikke vann. Fremdeles ikke drukket noe cola. Nå er det på fjerde dagen uten cola, og det er faen meg bra jobba. Så jeg har gått den lille bakken her og jeg
Hør på pusten min. Det her må jeg faen meg forandre noe på, ass. Da har jeg vært hjemme en stund, og jeg har ikke gjort så veldig mye greier. Jeg har spilt inn noe greier til Dplay, som også var kebabspising. Så jeg har også spist kebab i dag. Og jeg er så skuffet. Men det var en jobb, så jeg måtte på en måte gjøre det, hvis dere skjønner hva jeg mener. Det er ikke noe unnskyldning til at jeg skal spise kebab, og jeg tenker at, faen, jeg hater det her, fordi jeg føler at jeg kommer med bare unnskyldninger. Det som er viktig for meg er at jeg er motivert til å fortsette med det her, og spise sunnere, og jeg er på dag 4, og jeg har fremdeles ikke drukket cola, jeg drikker vann til hvert måltid, jeg tenker over det jeg spiser. Det jeg egentlig burde gjøre er å sette meg ned og gjøre research og finne ut av hva jeg burde kjøpe, hva jeg burde lage. Men greia er at jeg kan ingenting om å leve et sunt liv. Herregud. Men på jobb i dag så hadde jeg matboksen min fra i går. Og jeg spiste ikke knekkebrød, jeg spiste gullerot, jeg spiste eple, jeg drakk vann. Og jeg spiste nesten alle de her detox-pannekakene. Jeg kjøpte meg ikke brus, selv om vi har cola-automat på kontoret, og så videre. Sånn at jeg er veldig stolt av meg selv, og jeg har liksom ikke kjøpt brus i det hele tatt. Jeg har ikke drukket brus, jeg har kun drukket vann og melk. Det er det jeg har drukket. Så jeg føler at jeg er på riktig vei, og jeg håper at jeg klarer å fortsette med det. Nå skal jo jeg til Sverige i morgen, så jeg kommer til å kjøpe brus. Så da får jeg også testa viljestyrken min, om jeg klarer å holde meg unna det. Sånn at jeg ikke drikker det når jeg skal spise mat. Dette var jo egentlig min siste dag på detox, og jeg har gjennomført det 50%. Jeg klarte tirsdag, halve onsdag og ett måltid i dag. Kroppen min er ikke akkurat renset, for å si det sånn. Men det jeg kommer til å fortsette med er å ikke drikke brus til mat. Og jeg skal begynne å løpe trapper. Vi har sånne trapper her oppe som jeg skal begynne å løpe i. Skal jeg begynne å trene litt. Fordi jeg ser at kroppen min forfaller, og jeg blir depressiv av det, og det er ikke noe gøy. Men jeg håper hvertfall at dere likte det her, og jeg føler også at det er litt viktig å vise dere at jeg feiler også, og at jeg synes det er vanskelig. Fordi hvis jeg bare skulle gjort dette her, og det hadde vært kjempesimpelt, så hadde det bare vært kjipt for dere å se på, skjønner du hva jeg mener. Men jeg er en person som er veldig vanskelig å snu. Vaner er noe jeg lever for. Jeg tror egentlig at det er veldig mange som sitter i akkurat samme sitt som meg. Og jeg vet at det er sinnssykt mange som er sunne, friske, som spiser bra. Og jeg beundrer dere så sinnssykt mye, for jeg skulle ønske det jeg også. Men jeg tror jeg er avhengig av drittmat, og det er helt forferdelig å tenke på. Men jeg ønsker i hvert fall tips og triks av dere som lever et sunt liv. Hva er det som er enkelt å starte med? Hvordan burde jeg gå frem? Hva burde jeg handle? Fordi jeg må jo bytte ut alt jeg har av mat i kjøleskapet, og å gjøre det på en dag, det klarer jeg ikke. Det går ikke. Rett og slett. Men jeg får se. Dere kan gjerne komme med tilbakemeldinger i infoboksen også om hva jeg burde gjøre neste episode. Hvordan burde jeg gjøre dette? Burde jeg finne noen jeg kan snakke med? Som kan hjelpe meg å sette opp en plan. Hvor tar jeg kontakt med en sånn person? Hvilken type person er det? Burde jeg oppsøke PT på et treningssenter? Dere ser hvor verdiløs jeg er og hjelpesløs, og jeg kan jo ingenting innenfor akkurat det her, så jeg trenger hjelp. Men jeg vil, jeg har motivasjon. Men når jeg ikke har kontroll, og når jeg ikke vet hva jeg skal gjøre, så mister jeg den motivasjonen sakte men sikkert, og det vil jeg ikke. Men jeg er bare så jævlig bestemt på det der brus-greiene. Det har jeg klart frem til nå. Og jeg tror ikke jeg har gått, det har gått så mange år hvor jeg har drukket cola. Og det har aldri gått over 4 dager. Så jeg er på riktig vei i hvert fall, jeg er på vei et eller annet sted. Og jeg har så lyst til å bare fortsette med det og ikke drikke så mye cola, fordi jeg har lyst til å kjenne på kroppen om jeg blir mer opplagt av det. Så jeg håper at jeg kjenner kanskje om en uke at jeg er mer opplagt, eller jeg er noe. Men vi får se. Men jeg håper i hvert fall at dere likte denne episoden her. Og så får dere eventuelt si ifra om dere merker noe forskjell på meg i vlogger fremover eller noe sånt. Hva er det som er litt flaut, Markus? At du står og lager mat mens du ser Bolsmannen? Ja. I dag er det lørdag. Jeg skulle jo egentlig ikke vlogge noe i dag, men jeg kom bare på for å si at jeg fremdeles har holdt meg i sjakk. Jeg var jo i Sverige i går. Jeg slutta jo å filme, eller forrige klipp for dere var på torsdag, i dag er det lørdag. Og jeg kjøpte, ja, jeg kjøpte cola, jeg kjøpte Pepsi Max til og med, fordi jeg skal prøve ikke å få så mye spørsmål. Få i meg så mye sukker og øl, men jeg har fremdeles ikke rørt en eneste cola-boks i hele går og i hele dag. Nå er klokka 5 eller noe sånt, og jeg drikker vann hver gang jeg er tørst, og jeg er ikke, åh, jeg er så stolt av meg selv. Det har gått en uke uten at jeg har, det har gått en uke. Jeg klarte meg en uke uten cola, det er faen meg bra jobba, jeg er stolt mamma. Så det var egentlig bare det jeg ville si og være litt stolt over.
Jeg håper at videoen ikke har blitt for langvarig, for jeg merker at nå jeg på en halvtime, cirka. Og jeg veldig redd for at dere synes at det veldig langt, men det ble veldig langt på grunn av at jeg skulle sitte og sjekke opp ingredienser og sånn, og nå vet jeg at neste gang jeg skal lage en sånn her type video at jeg gjør det litt annerledes. Men i hvert fall, jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk inn et tommel opp. Saks i neste video.